Hjertelig, vi går med en tilbake til min kanal. Mitt navn er Rovin, og i dag så er tirsdag. Det er Svangens tirsdag, og vi skal spille Survival Games Heroes. Og yes, det er riktig. Vi skal spille Survival Games Heroes. Og det her tenker jeg meg blir kjempeartig. Jeg ser dere liker det ganske godt, så derfor tenker jeg at vi skal ha det litt mer fremme på kanalen. Kan dere ganske glad i det. Så hvis dere fortsatt liker det, så er det veldig viktig at dere får la meg vite i kommentarfeltet, så dere må huske å kommentere om dere liker det eller ikke liker det. Spesielt Survival Games, kanskje vanlig Survival Games. Selvfølgelig så er Survival Games tirsdag, og da er det kanskje litt viktig at vi kanskje har litt Survival Games noen ganger også. Så jeg tenker kanskje at vi drar og spiller Survival Games neste uke. Det tror jeg er egentlig ganske bra. Tror kanskje uka her faktisk er ganske bra også, men tenker på at det er ikke veldig mye på skolen, og vi skal få til en diamant. Yes, vikedagen en diamant. Ok, men nå ble egentlig bare kommet seg bortover. Og det er egentlig trist, for jeg vet ikke om noe tired hus på mappet her. Det synes jeg er ganske sånn trist, fordi at hvis jeg visste om noen tired hus i alle fall. Oi, arrows, det skal jeg ha. Hvis jeg vet om noen tired hus, så kunne det vært litt større sjanse for at vi kunne ha fått oss en T-diamant. Og det kunne vært veldig bra, for da har vi to diamanter, og da blir vi uslåelig i matchen. Og det er jo super fantastisk, mega, super, dupa, super, lupa, tupa. Yes, jeg har egentlig ingen peilinger på hvor diverse ting er, altså. Jeg mangler egentlig en diamant, egentlig så er jeg fornøyd. Jeg mangler også en chestplate, da er jeg veldig fornøyd. For nå har jeg en fishing rod, vi trenger også en bue. Det trenger faktisk veldig mye også. Når vi har 16 piler, nesten halv stack, så da blir vi veldig overpowered, for å si det sånn. Så vi mangler legging, så vi mangler chestplate. Ser at det er en annen luring her som går her også. Men på golfkortbanen her, så er det som skal ruinere. Og, ja, nå droppet jeg han, den til han da, men det tror jeg skal gå fint. Han skal få den, jeg skal være så gammel å gi den til han. Skal bare, så hva jeg gjorde der? Jeg bare slapp noen stenser ned i dammen der, så han ikke så det. Liten sleiping, jeg. Herregud. Yes, just split, apple, vi faktisk mister liv her også, ja, når vi skal lute kista. Ja, men det går fint. Skal skje nå. Det er kiste med leggings og mye split. Sweet, da har vi ganske... Nå har vi fått ganske bra armor også, men vi mangler fortsatt en diamant, og vi har et minutt igjen på oss. Og nå begynner det litt å bekymre meg, for at vi ikke får tak i den diamanten som jeg har lyst på. Hvis vi crafter i hvert fall, er bare litt... Unnsett bare å ta alt som er i kisten, altså. Det tror jeg nok er min lureste strategi akkurat nå. Det tror jeg så absolutt også. Her har faktisk chain boots. Da trenger vi ikke golden boots, siden golden hate er så veldig kjent heller. Og vær still, si at det er en diamant her. Kom igjen. Dentere. Ok, vær still, si at det er en diamant her. Får jeg komme opp her, eller? Nei, det får jeg heller ikke. Nei, vi må ikke gå rundt her, nei. Nei, seriøst. Ok, her kommer vi hoppe over. Nei, kom igjen. 30 sekunder. Åja, det er refill, ja. Sant, det husker jo ikke jeg. Jeg husker jo ikke at det er refill, jeg vet du. Det husker jo ikke jeg. Selvfølgelig ikke, men da har vi to diamanter. Nei, to iron i hvert fall. Da har vi nok i hvert fall litt den muligheten til å crafte det. Når vi har tiden inne i hvert fall for det. Nå kommer vi oss. Nei, vi gjør ikke det. Vi må bare crafte med en gang egentlig nå. 3, 2, 1, 0. Har vi klart det? Ja, vi gjorde det. Sånn, greit, vi fikk ikke bue. Nei, det er skipt at vi ikke fikk bue her da. Men vi kom i alle fall mot en som heter, hva heter han her da? Seajin 123, ganske sånn shady navn. Men han skal i alle fall klare å ta ut. Vi skal spille litt igjen nå. Så skal vi se nå om vi klarer å ta han ut. Vi skal prøve å få noen fine kombos med fiskestangen vår på. Vi får noen fine kombos her. Vi får i alle fall veldig mye. Åh, han er en bue. Han er bue. Den bue der skal vi ha, pluss han arrows, og vi rekker den jo. Kom igjen da. Ja da, han her tok vi enkelt. Sweet! Han her tok vi enkelt. Ok. Iron helmet, det har vi. Ja. Trenger ikke. Han gikk i diamant, han hadde greit med arrows. Han hadde, jeg tror kanskje han hadde to sikker eller sånn. Det går fint, vi skal ikke ta det, ikke det der. Vi skal ikke ha det, og nå starter vi her, ja. Ok, men yes, vi fikk et craft table, og så har vi sticks, så hvis vi får en diamant av en eller annen person, så
Da vet du, da har vi gjort det ganske godt. Så jeg ser at vi har ganske bra armor. Skjer at hvis vi kunne ha noen som har hatt en kjøspøt her, skyter dem på maleriet da. De her er ganske vild på, eller desperat på å vinne. Oi. Der. Herregud, hva skjer? Hva skjer? Der tok vi han ut. Frem med han fyr. Oi, han der hacker jo! Yurso XD! Nei! Yurso XD! Møtte vi en hacker i gamet her, eller? Vi møtte i forrige uke også, møtte vi en hacker der også. Hva heter den da? Døden, kanskje? Jeg tror kanskje hackeren død, da. Det er jo bra. Nydelig. Da fikk vi i hvert fall ut han. Eller der kanskje han. Nei, det tror ikke jeg. Jeg tror faktisk han død. Supert! Herlig! Da døde jo han. Og der skjer en diamant, der spotter jeg en diamant. Nei, der tok han igjen, og vi kommer oss rett i fighten her, og seriøst nå! Herregud! Å, herregud! Ok, vi må spare pillene. Vi rakk ikke å ta de fattige diamantene. Det var litt nedtur. Det var veldig nedtur også, faktisk. At vi ikke fikk fattig den. Det var veldig nedtur også. Vi kan lage noen Iron Boots da. Det kan vi lage, det er egentlig det mest vi kan lage nå. Så skal vi få noen crits på den der. Sånn, ok, jeg tror det var greit nok. Skal vi bare holde dem litt unna. Det var veldig irriterende med at det var regn altså, det var veldig irriterende. Men det skal vi ha. Bloom. Weather. Off. Jeg så ikke ut som jeg fant den, men ja, ok. Vi får bare la det gå sånn her, det regner naturlig, så why not, liksom. Men yes, vi kan lage det, men da bruker vi opp det for å lage noe som er ikke så veldig nødvendig å ha. Fordi at vi trenger craftable til å lage en diamond, til en diamant, til en sånn diamant, Så ja, det er et diamant sverd riktig. Og nå har vi 7 stykker. Ok, hvis vi får tak i, åja, der hadde vi fått se den her da. Hvis vi får tak i 8, hvor var det da? Oi, han der er diamant sverd, han. Ok, han der er diamant sverd, og vi mistet buen vår, så tror jeg faktisk, jeg gjorde noe helt feil her da. Wow, shit, den hjelper å wrecken oss jo. Shit, ok, han kan ikke få kloget av oss, bare de kommer fight litt rand jeg. Hvor er bummen min? Der er bummen min. Åh, herregud, så bra. Åh. Dammen, jeg får jo nesten hjerteinfarkt, da, egentlig, når jeg kjører sånn her. Ok. Vi trenger en iron til. Det er ingen her som har en iron til, vær still. Leggings, det har vi. Piler. Det er bra. Da får vi det. 39 piler! Ha. Dette tror jeg kommer til å bli artig. Hvis jeg i alle fall får tak i og klarer å ta en. Ok, det er ingen andre som har en armen. Seks minutter, nei. Ok, nå er det bare oss to igjen. Vi har 39 piller, sånn helt seriøst. Får vi til å skade han her veldig mye også, så blir det ganske bra også. Vi har 39 piller. Det må være klart, bare skal ikke si det. Dette er jeg så giret på egentlig til å faen ut. Kom igjen. Ok. Step back! Nei! Kom igjen, vi treffer litt denne. Treffer ganske fint her. Så må jeg stå cover her, vet du. Så stekker jeg meg inn i coveret. Ikke bra. Treffer. Åh, herregud! Dette er spennende, man sier. Nå må han være litt liv. Herregud. Nå må han være litt liv. Ok, nå begynner jeg å attakke meg også. Og vi vant! Herregud, vi vant! Yes, vi vant! Åh, jeg er gira.
Jeg er skikkelig gira, jeg kjenner skikkelig mye hjerte her, ja. Det har vært litt så skikkelig sånn, det her skal vi vinne, altså. Vi har skikkelig vinneskalle, det her skal vi vinne. Jeg synes det var veldig artig. Det var veldig artig å ta ut folk på bue, er definitivt det mest feigeste. Og Rodd og bue, det er definitivt det feigeste tingene du har i når du spiller PvP. Men man skal ikke klage, altså. Det er måten å vinne på, det er det som teller. Ja, men 10.000 hjertet jeg så på Svangrem sier og sånn her. Vi vant enda en gang, og du måtte få sånn hacker en gang til også. Det er veldig sjokkerende. Veldig mye hackere på Hive også, det er det. Men 10.000 hjertet jeg så på. Du fikk en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, og så ses vi i neste video. Ha det bra.